Da er vi kommet til mode nummer 6, altså den der siste som vi fant ut I sted når vi analyserte, det var en slags forminska, de to siste var litt mystiske mode. Her sånt som de fleste lurer på og unngår å bruke, I hvert fall det der. Det siste jo mer brukt. Det heter faktisk... Lokrisk... Kryss 2. For lokrisk har jo en B2 I seg, så den blir rett og slett bare opphevet til en naturell 2, men vi kaller det for kryss 2 da, for å understreke forskjellen. Ja, så du vil jo ha liksom det samme litt altererte soundet. Hvis vi stabler akkordene på det der. Der kommer den S-en. En, tre, fem, sju, elve, tretten. Uff, det så temmelig alterert ut. Det der låter så fint, det sak. Men vi ser I hvert fall at vi får en, E3, B5, B7. Vi får 9. Endelig en konsonans her. Og vi får 11, men vi får også ikke 13. For det ville ha vært en fisk, vi får B13. Ja. Hadde man vært pianist, så hadde det vært lett å få den fadeboxing på det her. La oss se, men det gir mange klangmuligheter, det her. Hvis det A, ja, A-moll 7, der vi peiser på med noen ekstra toner. Sorry, A-moll, jeg mente A-moll 7, B5. A-moll 7, B5. Men også, veldig artig, siden vi har naturelle nieren, Amon 9 B5. Amon 7 B5 med en nie på. So forth. Man kan liksom utvikle det her. B13. Ikke sant, ikke helt enkle akkorder å ta på en gitar da, men her I hvert fall den teoretiske bruken av den. Du har understrekt alle tonene I den. Så en nyanseforskjell fra vanlig lokrisk, men vi ser jo at vi får en litt annen mulighet med akkordvalget. Mens vi hadde lokrisk, så var det liksom moll 7 B5. Ok, her har vi moll 9 B5, eller med en B13. Litt krydder oppe I registret som skiller dem, ikke sant? Hvis vi tar det. Lokrisk kryss 2. Veldig stilig.